Hei alle sammen. Hei. Dette er bare et lite hallo fra Bergen. Vi er så glad for å si hallo av og til fordi vi er fra Bergen. Vi er så glad i å være gode mennesker. Vi er vel kanskje de eneste virkelig gode menneskene i Norge. Og det er rett og slett fordi at vi er så glad i killingsboller. Killingsboller og kakao og regnvær, og vi er glade i å gå på gaten og hilse på god gammeldags måte. Vi er veldig høflige i Bergen, og alle stemmer høyre, og vi er veldig glad. Vi har det kjekt, for det er det som livet handler om her i Bergen, det er å ha det kjekt. Og det forstår alle i Bergen, alle her i Bergen forstår at det som betyr noe, det er å ha det kjekt. Det er derfor også vi liksom med tid og stunder, eller altså av og til med jevne mellomrom, kan få oss til nedlade oss, kan du kanskje si, til å sende et lite hallo til den såkalte hovedstaden, til Oslo, eller til resten av landet, fordi vi er bergensere, vi er fra Bergen, det er noe en gang sånn det er, og vi er de beste, og det er her det er godt å leve, og vi skal ha det godt, fordi det er så kjekt å ha det godt, og vi har hatt det godt og kjekt i så mange år, så vi er liksom slik. Vi har blitt sånn, kan du si. Vi har blitt sånn at vi skal ha det kjekt og godt. Vi leser Bergens Tidende, naturligvis, og så Aftenposten av og til. For å få oss litt nyhet. Og så leser vi litteratur. Vi er veldig glad i litteratur her nede i Bergen. Det er vi alle sammen, alle leser, vi er litterater, vi er veldig glad i litteratur, så lenge litteraturen er fullstendig ufarlig. Ufarlig, tannløs, kunnskapsløs, kan du si, fordi vi i Bergen, vi vil ikke ha noe mer kunnskap, vi ønsker ikke å vite noe om mennesker. Ibsens forståelseshorisont, det er nok for oss, vi vil ikke lenger enn det. Det er folk som sier at det er mye rart å forstå mennesker, men det er ikke vi noe interessert i. Vi stopper ved Ibsen. Der setter vi et klart punktum, kan du si, fordi vi vil ikke ha noe mer tull og tøys i livet. Sånn er nå vi fra Bergen. Vi er sånn, vi tror på det psykologiske selve til Ibsen, og alle de bøkene, all den litteraturen som er så dum, så fullstendig kunnskapsløst, det elsker vi. Jo mer tannløst og dumt og egentlig sannhet, kan det si, kulturløst, jo bedre er det for oss. Fordi det er vi er nå en gang slik, vi er nå en gang fra Bergen, og vi elsker alt som er dumt, som er uten kunnskap. Alt som har med kunst å gjøre, det er vi veldig glad i, så fremt vi slipper å forstå det, fordi vi ønsker ikke å forstå det, vi vil ikke ha noe med kunst å gjøre som sier noe, det vil vi ikke ha. Vi er ikke noe glad i folk som absolutt skal si noe, mene noe om det ene eller det andre, som har noe på hjertet, som har noe å si om menneske eller samfunn eller politikken eller krig og fred og sånt. Det vil vi ikke ha noe av. Vi vil ha killingsboller, killingsboller, killingsboller og kakao. Det eneste vi bergensere er lei oss for er at kakao ikke kalles kjakao, fordi det hadde vært så kjekt, det hadde vært så koselig, så mysigt, som de sier i Sverige. Hvis vi kunne si killingsboller og kjakao, det hadde nesten vært enda bedre enn killingsboller og kakao, fordi kjakao, altså kakao, vi vil bare ha kakao, killingsboller og Aftenposten og som sagt, helt håpløs kunnskapsløs litteratur og helt idiotisk og tannløs kunst. Det er det vi elsker, å gå på torget og se dumme skulpturer som det håpløse norske kulturrådet har satt i stand for oss. Det er det vi er glad i. For vi er nå en gang sånn, vi er fra Bergen og vi har det sånn. Vi vil ikke vite noe om verden, hverken om verden eller om oss selv. Nei, det vil vi ikke. Vi vil ikke det. Vi vil ikke det. Vi har nok med oss selv her nede, for det regner jo, det har jo folk fått med seg.
Så vi må jo ta på oss slagstøvler. Slagstøvler og killingsboller. Vi må ta på oss slagstøvler og killingsboller og være så kjekke. Og ha det så kjekt og godt. Og det er sånn, det er noe sånn det er her i Bergen. Så dette var bare et lite hallo for oss. Vi hadde bare lyst til å være litt generøse med dere i dag. Litt generøse med killingsboller og kakao og sjakao, fordi vi synes det er så koselig å ha det så godt. Og det er så kjekt å ha det så godt. Og det er vi i Bergen veldig glad for. Så vi ønsker bare at alle skal fortsette å ha det sånn som vi har det, på godt tradisjonsmessig sett. Vi er veldig opptatt av at det skal være sånn. Så takk for det, og ha det godt og kjekt fra oss fra Bergen.